Sannheten du skal svare på er, hvor mange har du ligget med? Jeg har jo vært samboer og gift. Og så er det jo det at alt utenom, Per. Det har vært noe du ser. Det har jo gått i bolker, da. Jeg må bare innrømme én ting. For det, sånn som det var når jeg var ung kvinne, altså jenta, så var det så skammelig å ha ligget med for mange. Og da husker jeg at jeg telte. Men nå har jeg sluttet å telle. Ja. Jeg har det. Så jeg er rett og slett, jeg kan ikke si hvor mange, men det begynner å bli en del. Er vi liksom over eller under 100, liksom? Vil du ha en kalkulator? 50. 200. 20. Det var han, 41. Så var det han også. Og så var det nummer 44. Han var ikke så dum, altså.